Geirr Tveitts Hardingtonar. De finns jo allerede I versjoner både for piano og orkester. Så hvorfor ikke lage en versjon til, basert på de klangbildene jeg finner I orkester, og overføre de til orgel? Geirr Tveitt var en europeisk klassisk musiker på høyt nivå. Han var også bonde, og han dyrket folkekulturen og kystkulturen I Hardanger der han kom fra. Han brukte også sin evne til å skrive veldig sofistikert for orkester, for å skildre noe som ofte var ganske usofistikert og rått, og for å finne helt nye naturfarger. Så med enkle, upretensiøse folketoner som materiale spiller Geirr Tveitt ut store psykologiske kontraster. Fra ekstatisk begeistring til mørk melankoli.